Problemet er ikke kulde, problemet er at det var sånn at det begynner å regne på eksempel. Da fryser det. Hvis du kjører skikkelig så fryser det. Det er bedre å gå av Lisebud på grenser i siste gang i påsken. Det er pluss og regn. Stort verden det blir ikke. Ja. Er du ikke helt fatt? Nei, vi kan bare ikke. Hva er det? Jeg liker veldig godt å gå i Stavanger og gå tur i Stavanger. Ja, det er frekt, altså. Jeg savner byen og handler, og sånn, det er jo. Altså sånn. Er du her fra Gerard? Ja, og særlig sitter han. Amoi! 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 Ja. Kører du det? Ja, vel. Du smaker sushi, ja. Og i det bryllupet var du to jeg aldri glemt, han kom jo kager. Det var enormt. Men det hadde mye med også, det husker jeg. Ja, Er det mer med Alicante, eller Malaga, eller? Nei, det er 40 mil fra Malaga. Ja. Det var ikke så lurt med helt nytt. Nei. Har katt kun. Så skulle det være. Sånn er det. Det er så skulle det være. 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 Det er